tilbake til en helt ny video her på min kanal. For en gang skyld løst håret i introen. Vel, god morgen alle sammen, og ikke hvilken som helst morgen i dag. Det er julemorgen. Klokka er nå rundt 8, og jeg har for en gang skyld stått opp tidlig. Og jeg bare våknet i dag og bare, vet du hva? Jeg har lyst til å gjøre noe artig i dag. Jeg har lyst til å føle meg produktiv. Jeg har lyst til å ha med dere i dag. Så det jeg plutselig kom på at jeg skulle gjøre i dag, var å ha en liten Instagram styrer min julaften. Så den titelen den forklarer seg vel litt selv egentlig. Jeg kommer til å gi dere masse valg i løpet av dagen på min Instagram. Og så kommer jeg rett og slett til å la dere velge hva jeg skal gjøre. Så det aller første spørsmålet jeg stilte dere var om dere faktisk hadde lyst til å styre over julaften min i dag. Og det hadde dere tydeligvis, så derfor er vi her, åpenbart. Vi kan vel egentlig bare starte med å liksom gi en liten oppdatering på hva som skjer. Nå sitter jeg her på gulvet foran senga mi som vanlig. Funnet frem en kopp med te av pysjen på. Og er rett og slett bare veldig klar for å starte dagen. Noe som også skjedde når jeg våknet opp i dag tidlig, var at jeg gikk ut i rommet, drakk meg, ante fred og ingen fare. Ja, og så ser jeg at det henger noe rødt på kalenderen min, som betyr at julenissen har vært der i natt. Og det henger igjen en julestrømpe her. Så det andre jeg har stilt dere spørsmål om på Instagram i dag, det er om jeg skal åpne den julesokken på kamera, eller om jeg skal åpne privat. Fordi at sånn egentlig så vet jeg ikke helt om det er innenfor å åpne ting på kamera, når det kommer til julegaver og julestrømper og sånn. For jeg har ikke lyst til å liksom skryte over hva jeg får, eller få noen som kanskje får mindre til å føle seg dårlig. Men samtidig så er det veldig koselig å vise at jeg setter pris på det jeg får. Så jeg har liksom mixed feelings om jeg har lyst eller ikke. Så jeg lot egentlig bare dere få bestemme. Og dere valgte at vi skulle åpne på kamera, så da ender vi opp med det. Så det her er da min julestrømpe, eller min store røde L. Ja, og jeg er veldig heldig som har foreldre som fikser dette her til meg hvert år. Dette her er et par flakslodd. Det er alltid sånn liten tradisjon vi har i julen. Skraper veldig mye flakslodd. Har det funket ennå? Nei. Kommer det til å funke i år? Antageligvis ikke, men det er gøy for det. Ok, jeg bare klarer ikke å vente. Jeg bare må skrape de. Antageligvis så vinner jeg ingenting, men det er bare noe som er veldig gøy med å bare skrape de. La oss prøve, så får vi se hva slags flaks jeg har i dag. 50, 100, 500. Jeg er sliten i hånda. 500. Hikk! 1 million. Og 25. Nei, men! Da vant du i hvert fall en ting. Jeg har vunnet 25 kroner. Det betyr et nytt flakslodd senere. Altså, da er jeg egentlig fornøyd. Altså, bordet etter at jeg skrapet skraplodd, ja. Veldig fint nå som jeg nettopp har vasket den, men ok. Og så har vi fått en pose med små... smågodt... Nei, ikke smågodtgriser, men smågriser. Peggy, Pelle og Gumpen. Gumpen er meg. Og Nonstop! Hvorfor ligger... Hæ? Hvorfor ligger nøklene mine oppi her? Ok, og siste tingen. Jeg kommer til å bli sånn 3 kilo tyngre denne julen. Tusen takk, julenissen, eller mamma og pappa. Hva var den meldingen jeg fikk egentlig? Den meldingen jeg fikk, det var en melding fra mamma at det var julefrokost. Men vi må lage en liten sånn der avstemning om det. Så da spør jeg dere, skal jeg spise frokost med familien min? Eller skal jeg spise frokost alene? Fordi, why not? Det er egentlig et veldig dårlig spørsmål, og jeg håper virkelig dere velger at jeg skal spise frokost med familien min, ellers så vet jeg om et par stykker som kommer til å bli litt mad. Ok, nå har den pollen ligget ute i cirka 10 minutter, og jeg har fått svar, og 95% av dere sier at jeg skal spise middag med familien min. Takk Gud. Så la oss bare gå inn og spise frokost med dem. Ok, så over til neste avstemning. Det er en veldig søt avstemning, og jeg bare krysser fingrene for at dere vil det jeg vil. Fordi at som sagt så er julen en høytid som handler om å glede venner og familie. Så jeg fikk plutselig sykt lyst til å bare ringe en del av vennene mine og gratulere dem med dagen. Hold på å si. Ikke gratulere dem med dagen, men å si god jul og at jeg håper de har det fint. Så forhåpentligvis så stemmer dere for at jeg får lov til å ringe dem. Etter 10 minutter så har 87% stemt på at jeg får lov til å ringe vennene mine, så oi! Jeg vil bare si god jul. God jul, Mina. Masse god jul, Mina. Tusen takk, du også. God jul. Det er veldig, veldig, veldig koselig. Jeg håper at du også får den beste julfeiring. God jul, det var hyggelig at du ringte. God jul. Du er god. Apropos venner, så har jeg faktisk vært veldig heldig i år og fått en del vennegaver, noe som er super koselig. Så jeg spurte dere faktisk på Instagram om jeg skulle åpne dem på kamera, eller om jeg skulle vente til i kveld og ta med de vennegavene til selskapet jeg skal i. Sånn, egentlig så håper jeg at dere valgte at jeg får lov til å åpne det nå og på kamera, fordi det er liksom mye stress å dra det med seg helt opp til mormor, for å så pakke det opp og så dra det med seg hjem igjen, når det var hjemme allerede. Nå roer jeg meg veldig her, men jeg har veldig lyst til å åpne dem, fordi jeg er veldig gira.
Så vi kan egentlig bare sjekke hva dere har svart på den. Ok, så det er 15% som vil at jeg skal ta det privat, altså at jeg heller skal åpne det i kveld. Og så er det 85% som ønsker at jeg skal åpne det på kamera. Så her er da alle gavene jeg har fått av mine venner i år rundt mitt bitte lille juletre. Pakkene ser jo gigantisk ut i forhold til juletreet. Da sitter vi her på gulvet igjen foran senga mi. Jeg føler jeg må sminke meg sånn, fordi at jeg ser bare mer og mer trøtt ut i den der viewfinderen her. Så vi kan starte med den pakken her, den har allerede på en måte begynt å falle litt fra hverandre. Kanskje lurt å hente saksa. Oi! Det er den største tekoppen jeg noen gang har sett. For å si det sånn, Aksel har virkelig tatt det til seg når jeg sa at jeg ønsket meg store tekopper. Så det er jo like stor som hodet mitt. Så har jeg lagt opp et chaise, som er en av mine favoritter, så... Tusen takk, Aksel! Neste pakke, den har veldig arkeform. Denne her er fra Ariel i klassen min. Dere har sett den før på video også. Å, men det er jo en sånn bitte liten gave på siden her også. Ja! Ok, fordi... Åh, nå ble jeg glad! Tusen takk, Ariel! Hvis du har sett min nyeste video, så vet du nemlig at jeg har gått tom på min favorittconcealer. Og nå har jeg endelig en igjen! Åh, nå skjønner jeg hvorfor hun ba meg om å holde den riktig vei. Tusen takk! Over til den neste pakken jeg har. Dette her er en pakke fra Bettya i klassen min. Og hvis det er det jeg tror det er, så blir jeg veldig glad nå. Ja! Og jeg elsker sånne sokker. Det blir ikke ordentlig jul uten sånn fluffy sokker. Nei! Enda en tekopp! Og den var også veldig svær. Tusen takk, Bettya. Noe jeg helt klart kommer til å få masse bruk for. Så over til denne her. Denne her er fra min gode venninne Maren. Hun var også med i sånn 0,2 sekunder av min nyeste video. Det er fra Vella jo. Dette her er da en shampoo, balsam og en hårmaske. Og det er sånn der repair-serie. Altså det er det jeg trenger til håret mitt akkurat nå, så tusen takk, Maren. Denne pakken her er forresten fra Camilla. Dere har også sett henne i video. Det er en morgenkåpe. Tusen takk, Camilla. Du vet jeg elsker morgenkåper, så det var in need. Over til neste pakken, og denne her er så sjukt pen pakket inn. Altså, jeg får dårlig samvittighet overfor pakken min til deg, Olivia. For det var alldeles ikke like pen pakket inn som denne her. Nei, Olivia, er det pen pakket inn oppi her også? Se! Og det er flere enn én. Olivia! Altså, what, Olivia? Fem pakker? En liten souvenir fra starten av sminke-eventyret vårt. Føler denne hører hjemme hos deg. Altså, den her i seg selv hadde vært nok av en gave, Olivia. Gave nummer to. Dette palettet vil for alltid minne meg om deg nå, og det var ikke noen tvil om at dette måtte bli en del av julegaven. Ok, dere skjønner ikke denne referansen enda, fordi den videoen er ikke ute enda. Jeg driver og jobber og klipper en video som jeg og Olivia har filmet sammen, hvor jeg bruker sminken hennes i en uke. Og da falt jeg så sykt for dette palettet her. Tusen takk, Olivia. Gave nummer tre. Jeg føler dette er et palett du kommer til å få masse ut av, og kommer til å elske det. Åh, det er fra Colourpop! Ok, jeg tror jeg vet hva jeg skal sminke meg med etterpå da, for å si det sånn. Over på den fjerde gaven. Første gangen jeg tittet innom Desenio, for over et halvt år siden, så jeg dette bildet og tenkte selvfølgelig på deg. Og det er et bilde av en sånn der bønn, en sånn messy bønn, som jeg lager hele tiden på Snapchaten min, som aldri blir bra. Det er på en måte en ting jeg og Olivia har til felles, er at vi alltid lager sånn der veldig teite messy bønn. Tusen takk, Olivia, den må henges opp på veggen. Den passer jo helt inn på rommet mitt, da. Den siste gaven fra Olivia er... Et av mine absolutt favorittprodukter. Esken inneholder ikke det som står på utsiden. Sånn er jeg altså, jeg tar vare på esker til absolutt alle produkter. Nei, er du sær? Det er søren meg 50-glossen fra Fenty Beauty. Og herregud, altså, hvordan visste du at jeg hadde lyst på den? Herregud, Olivia, for en gave. Altså, wow. Det var de vennegavene jeg hadde tenkt å åpne for dere i dag. Og herregud, jeg har de beste vennene. Jeg skulle ønske alle hadde de gode vennene som jeg har. Så da som jeg har åpnet litt pakker og sånn, så er jeg fortsatt i pysjen. Og nå begynner det å liksom haste litt, fordi at nå har jeg besøk her. Og vi skal jo fikse oss sammen. Men juli er jo veldig godt i gang. Og jeg dermed... Ikke så sykt godt i gang. Så jeg går enda i pysj, og jeg spurte dere faktisk i dag tidlig om jeg skal gå i pysj i hele dag, eller om jeg skal skifte tidlig til min kjole som jeg skal ha på i kveld. Og nå skal jeg være helt ærlig, jeg har allerede jukset og sett litt på resultatene, det er derfor jeg enda er i pysj. Fordi at flesteparten av dere stemte på at jeg skal gå i pysj all day long, helt til jeg drar til selskapet. Så det er det jeg har gjort, og det er det jeg kommer til å gjøre en liten stund til. Jeg kommer til å sminke meg og fikse håret mitt før jeg liksom skifter. Så det jeg tenker vi egentlig kan starte med er sminken.
Da er vi over på sminkedelen, og den delen har jeg gledet meg til ganske lenge, fordi at jeg føler meg veldig ufresh akkurat nå, og Julia er langt foran meg når det kommer til å gjøre seg klar, så jeg henger litt etter her. Så vi må bare gjøre dette sånn litt fort egentlig, for vi begynner å få litt dårlig tid. Jeg kommer ikke til å vise dere sånn supernøye hva jeg har tenkt å gjøre i dag, fordi at jeg føler at jeg har vist dere ganske nøye i de siste videoene om hvordan jeg sminker meg. Det er på en måte ikke noe nytt nå. Ok, vent litt. Nå har jeg gått litt fort i svingen her, for nå har jeg jo glemt å fortelle dere at jeg faktisk har spurt dere på Instagram hvordan jeg skal sminke meg i dag. Så de to alternativene jeg ga dere, det er glam og litt mer naturlig. Og resultatet på den ble 72% glam og 28% naturlig. Så da blir det glam i dag. Da skal jeg prøve å sette på vipper igjen. Pluss at jeg må jo teste ut et av de nye øynskyggepalettene jeg har fått av Olivia. Og Mia Highlight. Og det er egentlig looken jeg går for i dag. Da, etter 448 forsøk på å sette på seg vipper, så er de endelig på. Ser det bra ut? Nei. Funker det for i kveld? Ja. Så jeg synes egentlig at vi kan si at sminken den er grei nok for i kveld. Vi kan overleve sånn her. Men jeg mangler som sagt å gjøre et eller annet med håret mitt, fordi at nå er det ganske kjedelig. Så jeg la nettopp ut en liten avstemning på det, om jeg burde krølle håret, eller om jeg burde beholde det rett. Yes! Nå blir det litt variasjon. Da blir det krøller, ja. Så måten jeg har tenkt å gi meg selv krøller, eller i hvert fall prøve å gi meg selv krøller. Jeg er ikke proff på dette her. Da var sminken og håret helt ferdig. Altså, krøllene ble sånn helt greie. Jeg er ikke dreven på dette. Pluss at krøller i håret mitt sitter i maks 2 timer uansett. Så det er ikke noe jeg stresser med egentlig å få det helt perfekte. For jeg vet at jeg kommer til å ha rett hår i slutten av kveld. Men så er det over til antrekk. Og nå begynner jeg faktisk å få litt dårlig tid. Så jeg har faktisk allerede skiftet inn i det dere ville at jeg skulle ha på meg. Men jeg ga dere faktisk 2 alternativ på hva jeg skulle ha på meg. Da alternativ 1 og alternativ 2. Og dere ser antagelig hva dere har stemt på. Dere har stemt på alternativ 2. Så dette er da kveldens ferdige look. Dette her er kjolen jeg skal ha på meg i år. Og hvis du har vært her helt siden start, så kjenner du igjen kjolen. Det er min nyttårskjole fra i fjor. Men dere, nå må vi nesten få på oss jakka, så må vi bare dra, fordi at nå begynner jeg å få alt for dårlig tid. Altså, det er teit å komme for sent til ribba, bare fordi at jeg må vise frem antrekket mitt i speilet.